moon! Høygravide Kate Winslet strålte sterkere enn alle de andre stjernene på den røde løperen mandag kveld. I desember skuespilleren ventet å føde sitt tredje barn, men briten lot ikke dette hindre henne fra å delta på premieren av filmen Labor Day. Den røde kjolen var spesiallaget av Jenny Packham og viste frem Winslets kurver på en elegant måte. Dette Kates tredje barn. Hun giftet seg med Ned Rock'n'Roll I desember I fjor, og har to barn fra sine to tidligere ekteskap.